Andreas Møskeland skriver: «Hei Jon, jeg drikker en del kaffe i løpet av en dag, ofte mellom 5 og 10 kopper. Kona mi sier jeg drikker for mye, men hvor mye kaffe er egentlig for mye å drikke? Kan du legge den død?» Selvfølgelig kan vi det. Velkommen til seniorrådgiver i Forbrukerrådet, Aisha Grønberg. Hei. Hei, hei. Hvor mye kaffe er for mye å drikke i løpet av en dag? Det vil være veldig ulikt fra person til person, og så kommer det an på hvor vant man er til å drikke kaffe. Men er man vant til å drikke kaffe, er man frisk, voksen og veier rundt, la oss si, 70 kilo, så tåler man å drikke 4 til 5 kopper daglig. Drikker man mer, så vil man få negative helseeffekter. Og hvilke negative helseeffekter er det du snakker om da? Det er ganske mange, men jeg kan nevne noen. Mm. Man kan blant annet få økt hjerterytme. Man kan få en større pustefrekvens, og så er det mange som får litt sånn angst- og urofølelser. Ja, og det kan gå utover søvnen hvis man drikker for mye? Søvnen må vi absolutt nevne. Det er jo det de fleste kjenner igjen også, at de har følt på kroppen. Men min erfaring, hvis jeg ikke drikker kaffe, er at jeg kan få hodepine i løpet av ettermiddagen. Stemmer det? Det stemmer. Kaffe inneholder koffein, og koffein det er vanedannende. Så er man vant til å drikke kaffe, og så plutselig brått slutter å gjøre det, så vil man kunne få hodepine. Man tror at det skyldes at koffeinet gjør at blodårene i hjernen de trekker seg litt sammen. Så når man da ikke får den kaffedosen, så vil de utvide seg, og det gir hodepine. Og bare for å ha spurt om det, er det usunt å drikke kaffe hver eneste dag? Nei, det går fint an å drikke kaffe hver eneste dag, men man bør holde seg til filterkaffe, altså traktekaffe, eller pulverkaffe. For kokekaffe og presskannekaffe, det inneholder stoffer som øker kolesterolet i blodet. Og det igjen vil kunne føre til hjerte- og karsykdommer. Ok. Andreas, du kan altså drikke kaffe hver dag med god samvittighet, men du bør begrense deg til 4-5 kopper. 10 kopper er for mye. Vi legger den død. Takk skal du ha. Men vi gir oss ikke helt ennå, for Magnus skriver: «Hei Jon, mange av vennene mine bruker tannblekingsmiddel, men jeg mener det er farlig for tennene. Blir tennene skadet av tannbleking?» Velkommen til deg, Jon Einar Dahl. Du er altså tannlege og direktør på Nordisk institutt for odontologiske materialer. Så du bør vite hva du snakker om. Kan tannbleking skade emaljen? Jeg antar at disse vennene hans har vært hos tannlegen og fått råd om hvordan man skal bleke tenner. Og gjør de det, så kan de nå etter blekingen ha fått litt forbigående skader på emaljen. Det er slik at spyttet vårt inneholder kalsium, og den kalsiumen er med på å reparere overflaten på tennene. Og i tillegg, hvis de da bruker fluoridtannpasta, så vil det også være med på å reparere overflaten. Men er disse midlene som man kjøper i parfymerier og på internett og sånne ting, er de helt uten effekt? Nei, ikke helt uten effekt. Vi har sett litt på det, og det kan være at de blir litt blekere, eller tennene blir litt hvitere, kanskje en måned etter bruk, men så er det slutt. Ja, så du sier at skal det bli noe ordnings på det, så må man gjøre det hos tannlegen? Ja. Hva er det som egentlig skjer når man bleker tennene? Man må nesten se først på hva er det som skjer når de blir misfarget. Og det er jo... Da kan vi dessverre ikke se på meg, for jeg har... Pearly whites. Ja, de ser fine ut. Dine også. Du har aldri hatt noe behov for bleking? Nei, jeg har ikke bleket dem. Men altså, vi spiser og drikker mat som har fargestoffer i seg. Tobakk, for eksempel, er jo også med på å misfarge tennene. Det er det ene, det som kommer utenfra. Men med alderen så skjer det også noe inni tennene. Det er noen proteiner innenfor emaljen som endrer karakter slik at de blir gulere. Når vi da begynner å bleke, så bruker vi jo stoffer som er kjemisk reaktive, som det heter. Og de angriper disse fargemolekylene, og også disse proteinene, og deler det opp i mindre enheter. Og da virker tannen lysere. Så til deg, Magnus. Noen av blekemidlene du får kjøpt på nett eller over disk kan bidra til å skade tennene hvis du bruker dem for ofte. Men dersom vennene dine følger tannlegens råd, er tannbleking ikke farlig for tennene. Vi legger den død. Johanne Falkenberg skriver: «Hei Jon, jeg må vaske håret mitt hver dag for at det ikke skal bli fett, men venninnen min påstår håret mitt er blitt avhengig av sjampo, og det er derfor det blir fett. Jeg er helt uenig. Kan du please legge den død?» Selvfølgelig kan vi det. Velkommen til deg, spesialist i hudsykdommer ved Stavanger Universitetssykehus, Ingen Marie Skoie.
Kan hår bli avhengig av sjampo? Ja, det kan på en måte det, men for å forstå hvorfor, så må vi skjønne hvorfor det blir fett. Ja, og hvorfor blir håret fett? Det skyldes talgproduksjon, og talg det er en sånn en oljeaktig substans som produseres av talgkjertlene, som ligger like under hudoverflaten i hodebunnen. Selve hår er jo faktisk dødt, så det produserer hverken talg eller svette. Og hva skjer da hvis man vasker håret hver dag? Hvis du vasker håret hver dag, så vil du vaske bort talg, og da blir hodebunnen tørr, og det kan oppstå eksem og kløe. Men så er det sånn at kroppen vår gjerne vil være i balanse, og det vil huden vår også, og hodebunnen. Og den vil da reagere med å produsere mer talg. Og av og til kan det oppstå en overproduksjon av talg, og da kan håret oppleves fett. Ja, men hvordan kan man snu dette da? Altså hvis man ikke vasker håret, så går man jo rundt med fett hår. Ja, nå er det sånn at hodebunnen er ganske tilpasningsdyktig, sånn at hvis du vasker håret ofte, så vil den hodebunnen bli tørr, og den vil produsere mer talg, men hvis du begynner å redusere på den vaskingen, så vil hodebunnen da reagere med å produsere mindre talg. Men denne prosessen, eller denne tilvenningen, kan ta en viss tid. Ja, og hvor lang tid er det snakk om da? Er det dager, uker, måneder, år? Ja, det kan variere litt. Det kan i hvert fall være snakk om noen uker. Ok. Hvor ofte vasker du håret selv? Altså, det blir nok heller nok litt for mye dessverre. Men, hver dag? Det kan være hver dag av og til, men jeg bør vaske 2-3 ganger i uka. Mm. Hvordan står det til med hodebunnen din? Ja, jeg tror den har det ganske ok, faktisk. Du ser veldig fin ut på håret. Ja, takk. Takk i like måte. Ja, takk, takk. Da skal vi konkludere. Det er altså individuelle forskjeller her, men ja, hodebunnen blir påvirket av hvor ofte du vasker håret, og for hyppig hårvask kan gi deg oftere fett hår. Vi legger den død. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery+. Ses der. Eller der. Eller her.